matretter har vel så mange engasjerte fans som Grandiosa. Likevel har vi sett en ting som kan gjøre den enda bedre. Og har derfor gjort en endring på den klassiske Grandiosaen. Se her. Samme deilige fylle, men bunnen er endret og blitt saftigere inni og sprøere utenpå. Unnskyld, men hallo. Det går faen. You got a problem with that?